Se så forskjellig størrelsen er på disse to purrene. Neida, det er bare en liten optisk illusjon. Men det finnes flere triks med purrestørrelse på nett. Nettstedet heimkunnskap.no hevder nemlig på sine Facebook-sider at i år har kommet for mye norsk purre opp av jorda. De skriver at purra var for stor, og at bøndene måtte skrelle lag på lag for at purra skulle få riktig diameter til å kunne selges til deg og meg i butikken. Innlegget har til sammen fått nesten 4000 interaksjoner og delinger på Facebook. Men en purreprodusent vi har snakket med avviser den påstanden på følgende måte. Som en storm i et lite vannglass, og at det lages oppslag som purreprodusentene ikke egentlig helt kjenner seg igjen i. Han heter forresten Helge Hen. Jeg er purreprodusent i Lier på Tuvrudgård. Og ifølge han så har jeg ikke hørt om en eneste reklamasjon grunnet størrelse eller andre grunner. Kravet til purre som kan selges i butikk bestemmes av Bama og Gartnerhallen. Purra må være mellom 200 og 400 gram, ha en diameter mellom 2-4 cm og være minst 50 cm lang. Det er bred enighet i bransjen om at denne standarden gir minst svinn. Fra og med i år er det for øvrig bestemt at grønnsaksdyrkere i Norge skal rapportere matsvinn. Det er ingen som klarer å produsere 100% salgsvare. Noe blir for smått, og noe blir for stort. Men året i år er ganske normalt. Purre som avviker fra normal vare hos oss, det går til oppkutting i storhusholdning. Også en annen purreprodusent faktisk har snakket med i Trøndelag, avviser problemstillingen. Årets vekstsesong har gitt normalt stor purre av god kvalitet. Heller ikke Gartnerhallen eller Bama mener innlegget på heimkunnskap.no har rot i virkeligheten. Det skriver de i en e-post til faktisk.no. Ved trimming og vask av purre for salg, så er det normalt å ta 2-3 ytterste bladene som har stått ute i vær og vind. Der fjerner vi blader, røtter og jord, og det som fjernes går tilbake til naturens kretsløp. Eller for å si det på en annen måte. Dette kan sammenlignes litt med å kjøpe epler. Du spiser frukten og trenger ikke greina fra treden har vokst på. Heimkunnskap.no har sendt dette bildet til Faktisk som dokumentasjon for innlegget sitt. De har også skrevet et lengre innlegg om Faktisk på sine Facebook-sider.